President, jeg har ikke noe behov for å forlenge debatten, men jeg følte at representanten Rajas innlegg nok måtte få et kort tilsvar. Men før det så vil jeg også rette en takk til både representanten Gahr Støre og også Solhjell, som etter min oppfatning har vist en betydelig forståelse for de dilemmaene som man står i når man håndterer den type gradert informasjon. Og det er altså derfor også sånn at det verken er antallet stortingsrepresentanter eller andre som ønsker å offentliggjøre, eller en debattsforløp i Stortinget som avgjør om informasjonen er skjermingsverdig. Det er tvert imot et bilde av potensielle trusselaktører, hvilken informasjon de er ute etter, hvordan de kan sammenstille informasjon på en måte som bidrar til å øke sårbarhetene. Og det er det hensynet som jeg som ansvarlig statsråd må ta. Og grunnen til at det er jeg som må ta det totalansvaret, er rett og slett fordi det er jeg som sitter på informasjonen som gjør at vi vurderer at dette er gradert informasjon. Som representanten Raja helt riktig sier, så er det et spørsmål som antageligvis ikke kommer til å bli mindre i fremtiden. Vi kommer til å se potensielle trusselaktører, enten det er i form av radikaliserte ungdommer. Det kan være utenlandske aktører, statlige aktører, som både på sivil og militær side har et ønske om å skade norske interesser. Og det har representanten Raja helt rett i. Det er samtidig også begrunnelsen for hvorfor en del informasjon må forbli gradert. For å ikke eksponere potensielle sårbarheter på en måte som gjør at vi undergraver sikkerheten. Og det er altså nettopp fordi at hverken jeg eller regjeringen tar lett på dette, snarere tvert imot, at vi også må gjøre mange av de tunge vurderingene knyttet til hva som kan være offentlig og hva som må være gradert. President, jeg skal ikke gå inn i substansen i dette. Det får vi rikelig anledning til på et senere tidspunkt, og der har også justisministeren, statsministeren og jeg snakket om dette i de åpne høringene, og samtidig stilt oss til disposisjon for lukka høring dersom komiteen skulle ønske det. Men jeg vil her i denne sammenheng nøye meg med å si at jeg, som jeg også forklarte i høringene, ikke fullt ut deler den beskrivelsen representanten Raja kommer med av sikkerhetstilstanden, og jeg har også forklart hvorfor. Samtidig mener jeg at det er viktig å huske på at nettopp det at sikkerhetsmyndighetene og da regjeringen og ansvarlige statsråder sitter på ansvaret for å forvalte og håndtere den graderte informasjonen, gjør også at det er naturlig at det er en statsråd som må ta ansvaret dersom noe skulle skje, som for eksempel følge av at man urettmessig har eksponert sikkerhetsgradert informasjon. Og jeg tror det er viktig å være klar over det ansvaret, fordi det er alvorlig nedfelt i sikkerhetsloven, både hva gjelder informasjonssikkerhet og hva gjelder objektsikkerhet. Og da må vi heller ikke komme i en situasjon hvor det at vi er, at vi ikke tar informasjonssikkerheten på alvor, kommer i en situasjon hvor vi kan sette objektsikkerheten i større fare. Dette er en nær indre sammenheng, det er mange dilemmaer, og jeg synes det er positivt at også representanten Gahr Støre og Solhjell også i sine sluttinnlegg så tydelig ga til kjenne at disse dilemmaene også ses tydelig fra Stortingets side.